kan de klippe fra de bildene som de har tatt fra bakken når vi kommer inn, og så skal vi ta et subjektivt bilde fra helikopteret på bakken. Det ser veldig kult ut. Dette er nemlig på slutten av sendingen, så de kan klippe deg, ikke sant? Ja, ja, selvfølgelig. Ja, og de har jo der, bildene deres, med at vi kommer inn. Spørs om de når å gjøre det til nettet nå, men du må si fra til dem. Ja, ja, jeg skal si fra. Hva skjer her nå, unge mann? Ja, nå skjer det hele, ja. Nå skal vi lage kveldsprogram. Nå har du stilt opp en gjeng her, så venter jeg på deg. Ja, hva skal jeg si noe til, eller? Men skal jeg filme deg når jeg springer bort der? Ja, ja, ja. Du går? Da går jeg bort litt da. Norges viktigste mann. Ja. Hva slags maskin har du fått i dag da? Er det en av de grå der? Ja, det er kul. Jeg elsker det da. I dag har jeg en Toyota. Oi da. Det er så kul. Men du har privat kjøpt høyre inn her med. Ja. Ok, jeg skal springe bort deg da, Erika. Ja, ja, klar. Er du klar? Jeg kan enig jobbe til den andre. Ja. Ja.